Hei sammen folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Jeg tenkte for første gang å ha en storytime på kanalen. Jeg får hele tiden spørsmål om jeg kan ha storytime, storytime, storytime. Jeg skjønner ikke, jeg hater å se på storytime, så jeg synes det dritkjedelig. Men dere jævlig interesserte, og jeg har brukt så lang tid på å prøve å finne ut av hva jeg kan snakke om. Jeg har tenkt på den tanken her kjempelenge, fordi at jeg ser at det er såpass stor interesse rundt det, men så har jeg liksom aldri tenkt at det har vært noe spesielt. Og hver gang vi hadde det på D-Way og sånn, så var det total krise, fordi at det var liksom bare sånne små historier som jeg kom på, som liksom skulle bare vare et par minutter. Men jeg har kommet på en historie som jeg har lyst til å begynne storytime-greia med på kanalen, og jeg er litt sånn der om jeg tør, fordi at det er en ganske sårbar situasjon, men ikke for meg. Men det skulle man jo trodde, fordi at det er jo meg det liksom handler om, ish. Men jeg tenker at vi bare hopper inn i videoen, og så forstår dere litt grann etter hvert. Skummelt var det i hvert fall. Hele greia startet og holdt på og avsluttet også i første videregående, så det her er jo noen år siden. Hvor gammel er man i første videregående? 16 år eller noe sånt, så det er jo sånn 8-9 år siden dette skjedde da. Så jeg tenker jo at det er safe å snakke om nå, håper jeg. Men i hvert fall, jeg gikk i første videregående. Jeg tror det var første videregående. Jeg gikk i første videregående, og jeg ble kjent med en jente som ikke var fra Gol, men hun var fra, så ikke så veldig langt unna. Som jeg ble kjempegod venn med, og vi hadde det dritgøy sammen, og vi bare ble tidenes bestevenner. Dere vet når det liksom blir skikkelig god venn med en, og så klikker dere totalt, og jeg var hos henne hele tiden, og hun fikk være med til meg, og vi var liksom skikkelig, skikkelig gode venner. Etter hvert så begynte ting å skje, som at hun, så vidt jeg husker, så fikk hun ofte meldinger, og telefonen hennes ringte ofte, og jeg husker at jeg spurte henne, men jeg koblet det opp senere at dette storytime handler om, det hadde noe med det å gjøre. Og hun ville aldri si hva det var, og jeg skjønte ikke så mye. Og så fikk jeg høre om et guttenavn, la oss kalle han Per. Per var en person som ringte venninna mi, la oss kalle venninna mi Rutt. Per og Rutt, really? Men i hvert fall, Per ringte Rutt hele tiden, han sendte henne meldinger hele tiden. Og Rutt, hun var veldig sånn, ja, han er litt sånn søt, og vi flørte litt, og lalala, og jeg bare, ok, og så, sånn at hvis han ringte, eller hvis han sendte meldinger, så var det bare Per, ikke sant, og da var det sånn, ikke sant, jenter er jo sånn. Jeg husker ikke hele historien veldig, veldig konkret, så jeg tar det jeg husker fra hukommelsen, ok? Etter hvert som tiden gikk, så merket jeg at Rutt ble veldig, hun ble mer stille, hun ble mer varsom, og så etter hvert så satt vi oss sammen ned, og så sa hun, ok, vi må snakke sammen. Så vidt jeg husker da, så sier hun at for noen år siden da, så hadde hun vært veldig, veldig forelsket i en fyr. Dette var ikke Per, dette var noen andre. Denne gutten som hun var forelsket i, var i en veldig farlig gjeng, som brøt seg inn steder, stjal ting, var voldelige, var skumle, var og så videre, og så videre, og så videre. Og hun hadde vært en del av det, som i at hun var en som sto på vakt og passet på at ting ikke skulle skje, og jeg ble helt sånn, what the fuck, hva er det å blande deg borti, bla bla bla, hvorfor går du ikke, og hun ville ikke live, for at hvis hun hadde gjort det, for det første så hadde hun jo aldri blitt sammen med denne personen som hun var så forelsket i, og for det andre så kunne det blitt farlig for henne. Men til slutt så havna disse her guttene i fengsel, de ble tatt, og de havna i fengsel. Hun ble ikke det, og ting hadde vært veldig, veldig stille. Og så kom hun og begynte på videregående, og alt var fint og flott, og så når ting begynte å bli sånn skummelt og sånn, det var da hun på en måte satt seg ned og begynte å snakke med meg om det her, for da var det ikke så lenge før disse menneskene skulle ut av fengsel, og hun hadde fått noen trusler, for de mente at hun hadde sladret på de, eller hva faen det var for noe. De hadde i hvert fall tatt kontakt med henne, eller noe sånt nå. Og så kommer vi til denne Per. Per, han viste seg da å være en 50 år gammel mann, som Rutt da visste hele tiden, men jeg visste ikke det. Hun hadde ikke sagt noe om han og hvem han var. Og denne Per, han da, han var
en person som skulle hjelpe Ruth. Han var veldig flink på IT, og han hadde jobbet masse med IT, og han visste hvordan han skulle skjule Ruth på internett da. Og så fikk jeg vite da at disse guttene her ville veldig gjerne ha med Ruth tilbake igjen, eller de var veldig sinte på henne, eller de ville i hvert fall ha henne på et eller annet vis. Og i mellomtiden, frem til det, så skulle de finne meg og ha meg som gissel. For de hadde funnet ut av at jeg og Ruth hadde blitt kjempegode venner. De hadde sett oss på Facebook, på Instagram. Brukte jeg Instagram da? Hakkepeiling? Nei, det gjorde jeg ikke. De hadde sett oss på Facebook, vi gikk i samme klasse, vi var kjempegode venner og alt det greiene der. Så de skulle finne meg og ha meg som gissel. Og da hun fortalte meg dette her, så ble jeg først veldig forvirret, og selvfølgelig ble jeg redd. Men jeg klarte ikke helt å forstå situasjonen, tror jeg. Jeg fortalte ikke det her til mamma. Jeg har ikke fortalt det til mamma enda, så hei mamma! Jeg fortalte det ikke til noen, fordi jeg turte ikke, fordi jeg var livredd for at hvis jeg skulle fortelle dette til noen, så hvis jeg skulle fortalt det her til mamma, mamma hadde jo gått rett til politiet. Disse gutta her har jo sikkert vært borte i politiet, og de vet smutthull og bla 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 bla, ikke sant? Du vet jo, altså, sånne ting ser man jo på film, man tør ikke tyste til politiet, i hvert fall ikke når du er en førsteklassing. Jeg var 15 år gammel, så husker jeg veldig godt at jeg fikk lov til å være med og møte Per. Han kom til Gol, og vi møtte han, og jeg husker at han var kjempe hyggelig. Jeg tror han var en familievenn, om jeg ikke husker feil, til Ruth. Så fikk jeg hilse på han, kjempehyggelig. Altså, når jeg ser tilbake på det nå, en 50 år gammel mann, eller kanskje han var 45-40, jeg har ikke peil, jeg husker ikke, som var sammen med to 15 år gamle jenter. Det høres helt forferdelig fucka ut når jeg tenker meg om. Men jeg så på han som en forelder på en måte da. Og jeg visste at han hadde jobbet med Ruth ganske lenge. For meg så var ikke dette en skummel situasjon, fordi at hun kjente han veldig godt for mange år tilbake. Og så spør han meg hva slags sosiale medieplattformer jeg har, og om jeg dukker opp på Google og alt sånt der. Og fordi han skulle fjerne min identitet fra nettet, han skulle skrive et annet navn på meg, han skulle ta vekk alder, han skulle bla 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 bla. Og så er ting veldig, veldig blurry, fordi det var ikke noen spesifikke greier som skjedde etter det. Disse guttene kom ut av fengsel, men de gikk ikke etter ut, og denne mannen forsvant. Han stoppet å snakke med Ruth, og ting bare ble helt fuckings dødt, og jeg fortsatte å leve livet. Jeg tror grunnen var at jeg syntes at hele Ruth og alt det som var rundt henne var veldig ekkelt og skummelt, og jeg hadde fått et veldig annerledes syn på henne etter jeg fikk høre om dette her, og hva han hadde vært innblandet tidligere, og alt det greiene der. At jeg tror at jeg, we drift away, og jeg fant andre venner som jeg heller hang med. Og så når vi møttes liksom ute, eller i byen, eller så spurte jeg henne sånn, hvordan gikk det greiene, og så var det bare sånn, så var det over på en måte. Og jeg kan ikke huske om han fjernet meg fra internett, eller om han, ikke det at det går an å fjerne noen sånn sett, men om, altså jeg trodde jo på alt, jeg trodde jo at han, fordi han sa at han skulle sette opp en slags IP-sperre, sånn at de ikke kunne, men hvordan vet han IP-adressen til de, og så videre, skjønner du hva jeg mener? Helt ærlig så er hele slutten bare helt sånn blå, men jeg tror det er fordi at jeg og hun slutta å snakke sammen, fordi at jeg syntes at hele greia var så ekkel, at jeg bare ikke gadd mer, og så at det da ikke var noe spesielt mer som skjedde. Men jeg har tenkt på det sånn tilbake i tid, at liksom, herregud, hvorfor i helvete tok ikke jeg kontakt med politiet? Hvorfor, altså foreldrene hennes visste ingenting. Og det her livet har hun levd skikkelig lenge. Jeg tror jeg snakket med en venninne om det her eller noe sånt. Og ja, det var fucka greier, ass. Men det var i hvert fall den storytimen som jeg tenkte å fortelle dere. Jeg vet ikke om den var bra, jeg kan ikke storytimes, jeg har ikke peiling hvordan man gjør det. Men hvis dere vil, så kan jeg fortsette å lage storytimes på kanalen, hvis dere ønsker det. Det er bare at jeg synes det er så sykt vanskelig å finne storytimes, for altså, det er mye som har skjedd, men jeg klarer ikke å huske en dritt, skjønner du hva jeg mener? Så yes, men jeg er i hvert fall her.
I'm not dead. Det jeg veldig glad for. Jeg glad jeg ikke ble tatt som gissel. Men jeg kan jo si, jeg var jo livredd, og i tillegg for den der angsten min som jeg hadde. Jeg var jo sinnssykt paranoid hver gang jeg gikk i sentrum, og en bil, jeg følte at en bil kjørte etter meg, og jeg følte at, ikke sant? Så jeg vet ikke om det har gjort ting for meg mer traumatisert, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg vet ikke om det har satt mer spor hos den 15 år gamle angstjenta, skjønner du hva jeg mener? Men det kan godt hende, I don't know. Men ja, det var i hvert fall storytimen. Jeg håper at dere likte den. Og så vil jeg bare si til dere som om noen har havnet i en slags lignende situasjon, eller om noen truer deg på noe som helst måte, om å kidnappe deg, eller om å whatever, kontakt foreldrene dine. For jeg synes det var helt jævlig at jeg ikke kunne snakke med mamma om det her, fordi selvfølgelig kunne jeg gjøre det, men jeg turte ikke å gjøre det, fordi jeg var redd for at hun skulle gå til politiet. Men politiet nå, i 2019, gjør jo en så heidundrandes mye bedre jobb enn hva de gjorde i 2010, liksom. Ikke vær redd. Please, ta kontakt med politiet hvis det noen som er ekle og truer med ting. Og uansett om venninna di er verdens beste og ber dem å holde kjeft. Jeg skulle gå til politiet bare for å ha den sikre siden. Heldigvis så gikk det bra. Så det var i hvert fall det dere. Men jeg håper at dere likte videoen. Og jeg vil gjerne gjøre flere storytimes. Så hvis denne videoen her får 5000 tommler opp, så skal jeg lage en storytime til. Skal jeg komme på en dritbra storytime. Jeg kommer til å lage storytime uansett, så. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og snakkes med i neste video. Mwah!